Og der skal jeg gjøre en liten skal jeg vise en viktig forskjell på diskret kontra kontinuerlig fordeling. Og da vil jeg skrive opp den figuren her, og så vil jeg også skrive opp komplementsetninga for disse to øvingene her nå. Og da ser du, her skriver jeg diskret. Diskret sannsynlighetsfordelen P av X lik X. Da har vi at sannsynligheten for X mindre eller lik 2, pluss sannsynligheten for at X ekte større enn 2. Hva må det være? En som ser hva den summen av sannsynligheten her må være. Også noen nylig utledet at dette uttrykket der, eller dette, så da ser dere igjen... Det tallet på jakt etter. Si det høyt. En, ja. Det helt rett. Det helt rett. Så dette må være en. Så gjør vi det samme, men denne gangen får kontinuerlig fordeling. Kontinuerlig P av X lik X, og kontinuerlig fordeling av tilhørende sannsynlighet. Da gjelder følgende ting. P av X i tiende, og da ser vi at vi kan opphøye den der i en tiende. Eller skal gjøre det tydeligere, faktisk. Gjør det sånn, da. Både på høyre og venstre side. Da får vi og så kalkulator. Så hvis du gjør sånn, større eller lik 3, skrev vi der nå. Så dere hva jeg gjorde? I stedet for større enn 2, så tok jeg bare større eller lik 3. Fordi at 2-eren er jo med der. Og hvis vi ser her nå, så er jo mindre eller lik 2, da er 2-eren inkludert her nå. Så derfor så kan vi ta fra med 3 og utover. Og det ser vi jo her nå, på den figuren her. Så ser vi følgende. Så ser vi at når vi har det diskrete tilfellet, så ser du at her har vi fra x lik 2 og mindre enn, og så har vi her nå fra x er større lik 2. Men det er det samme som å si at x er større eller lik 3. Altså får vi fra 3, ser dere her, og oppover. Så det vi ser her nå, det er rett og slett at den ene er fra 2 og mindre enn, og den andre fra 3 og oppover. Fordi at 2-eren er jo inkludert her. Slik at for en diskret sannsynlighetsfordeling, så gjelder dette her fra og med 2 og nedover, pluss fra og med 3 og oppover, eller ikke 1. Så gjør vi diskret. Da gjør vi det annerledes. Da gjør vi følgende punkt. Da får vi x er mindre eller lik 2, pluss sannsynligheten for at x er større enn 2, større eller lik 2, er også lik 1. Gikk oss alle sammen. Spørsmål. Hvorfor har vi ikke dobbelttelling? Dobbelt telling i det kontinuerlige tilfellet. Jo, da ser vi på det som står i kompendiet her nå. La oss lese det høyt. Og tar det sånn. Skal vi se om vi får det til her. Skal vi se om vi kanskje får det til sånn. Og så hva er der, ja? Nei. Det ble ikke veldig hva. Skal vi se. Den, og så der, ja, skal det være. Da ser vi det her nå. I det kontinuerlige tilfellet, siden integrale over kun et punkt er lik null, altså hvis vi integrerer fra a og til a, dx av en funksjon, så er det lik null. Altså, det har ikke noe mål, som det heter. Så det betyr at den tekniske forklaringen jeg skal gi nå er litt teknisk, og jeg trenger ikke huske på alle detaljene her nå, men jeg skal forklare hvorfor det er slik. Altså, i det kontinuerlige tilfellet, når vi er her, skal jeg prøve å svare på hvorfor har vi ikke dobbelttelling her nå? For vi har jo to
är ju med både här och där. Jo, det har något med det som vi ser här nu. Och av den grund, den där, så kan vi säga att vi kan ha både mindre eller lik på bägge platserna. Vi hade både där och där nu. Så det är en grundläggande skillnad, men här, här kan vi inte ha det med, för här då blir det dubbeltelling. Så det är en liten skillnad, så om vi skriver detta eller om vi tar bort den här, det är det samma. Så har vi med här, är det samma som skriver det här nu, sannolikheten för x är mindre eller lik 2 plus sannolikheten för x är äkta större än 2 är också lik 1. Alltså detta är det samma för det kontinuerliga tillfället. När vi har kontinuerligt så är detta det samma. Alltså om vi tar med n-effekten i den förstånd att vi dubbeltäller inte spelar ingen roll när vi har ett kontinuerligt tillfälle för att integralet över ett intervall som är från 2 till 2 det är 0. Akkurat det som vi skriver här nu. Det var som vi ska huska på som en liten subtil sak. Och jag vill också bara nämna här som en liten bikommentar att hvis vi ser på en annan matematisk objekt, nämligen mängde, så ser vi att den loven här, hvis vi har i mängdesammanhang, så har vi här verdensrommet och så har vi här en händelse A. Sannolikheten för A plus sannolikheten för A naught. Hva må den være lik? 1. Yes. Og du ser at dette her er på en måte samme loven. Bare at dette dreier seg om stokastiske variabler. Stokkvar. Dette dreier seg om stokastiske variabler. Og dette her dreier seg om mengde. Og så kaller vi det her komplementsetningen. Da skriver vi at ja, P av A. Så flytter vi bare en karen her over hit nå, ikke sant? Så får vi 1 minus P av A naught. 1 minus. Jo, dette er egentlig bare komplementsetninga. Ok, greit. Da går vi på neste, og jeg vil vise dere da på side 222. Så ser vi følgende ting av standardavvik og... standardavvik og prosentvis areal. Da tar vi oss en pitteliten minipause fra nå.